Hans siste prosjekt er å spise farlige ting, og han er godt i gang med treninga. I tillegg til å knaske i seg glødende kull, har den mildt sagt eksperimentelle inderen også satt sin appetitt på lysrør. Ambolis søster forteller at hun synes det er ubehagelig å følge med på brorens spesielle kosthold, men at hun skjønner at han har et sterkt ønske om å oppnå noe. Selv forteller han at han er innstilt på at kroppen vil få skader, men så lenge det gir han en verdensrekord, så gjør det ingenting. Abu har flere planer for ville stunts, men har ikke råd til å gjennomføre alle. Neste prosjekt er å oppholde seg i en kasse med 2000 skorpioner en hel dag. Om man skal spise dem, er uvisst.